Ja, jeg begynner. Havnesikring, ISPS, Solas. Hvorfor har vi havnesikring? Det handler om å trygge ferdselen til alle skip i internasjonal fart. Og har du sertifikat for internasjonal fart, så blir du fanget av ISPS-systemet. Noen tiår tilbake så hadde FNs sjøfartsorganisasjon, IMO, laget et regelverk. Og de laget mange regelverk sånn sett, men det var noe som heter SOLAS. Safety on Life at Sea, tror jeg det står for. Et regelverk som skal gjøre det at alle skipene som raser rundt i internasjonal fart har mest mulig trygghet. Men så etter en tid så fant jeg ut at det samfunnet gjeng videre. Trusselen blir større. Det er alltid en eller annen apokat som finner ut at nå er det litt vanskelig å gjøre det der, så man finner en annen måte å ramme de oss ønsker å ramme. Så da begynte jeg å jobbe med et regelverk som skulle trygge sikkerheten på sjø enda mer. Og så kom 2001. To fly. Den historien kjenner oss alle sammen. September. Da hadde jeg begynt å jobbe med dette regelverket. Men på grunn av den hendelsen der, så fikk jeg nok en gang bekreftet at det her er det faktisk behov for. Altså, det var nye måter som ikke noen kunne tenke seg. Noen ville prøve å ramme. Og derfor så fant jeg at sjøfart, det er en utsatt. Og så fikk jeg fortgang. Og når du snakker om fortgang, så gikk det to år. 2003 så var dette her regelverket ferdig. Og det er det han kaller for ISPS-koden. Det ble effektuert i juli 2004. Og alle nasjonene fikk beskjed om å implementere dette her nasjonalt. ISPS-koden er en del av SOLAS-konvensjonen. Det er et kapittel som heter 11.2. Det er en beskrivelse av hva og hva måte dere skal prøve å beskytte skipene. Derfor havnesikring. Fordi at de som skal ta imot skipene også må ha en beredskap. Og når dette ble pålagt Norge, rett inn til Kystverket, dette skal dere implementere nasjonalt. Det er sånn kort fortalt historie bak. Så da kom det da i 2004 og begynte å jobbe med dette her. Så fikk Kystverket ansvaret for å legge til rette og koordinere på havnesiden. Og så fikk Sjøfartsdirektoratet rundt selve skipet. For de har akkurat samme kravene til at ISPS-koden beskriver tiltak som de må ha og gjøre for å kunne farte rundt omkring i verden. Ja, det er sagt. Ja. Der er noen kriterier for at du blir fanget. Og det er dette med at du må ha internasjonal sertifikat og internasjonal fart. T
tillegg hvis du over 500 bruttotonn, da du fanget av ISPS-koden. 500 bruttotonn, internasjonalt sertifikat. Vet dere at alle disse her fartøyene som driver og frakter stein langs kysten, de seiler kun i norske havner, men de må forholde seg til ISPS-koden fordi at det er internasjonalt sertifikat. Regelverket er akkurat det samme for en liten terminal som en stor havn i Rotterdam. I praksis. Men, her du en nasjon som har litt, skal ikke bruke samme uttrykket som i stad, men som i hvert fall tør å ha litt nasjonale tilpasninger, så er det muligheter, men det er ikke noen nasjon som er tørre å ha gjort det sånne store trekk enda. Alle har hørt om disse gjæra, ISPS-gjæra. Og folk er forbannet. Jeg har ikke kommet inn å fiske en gang lenger, for at nå er det plutselig terror. En liten sånn kaiplass oppe i Nord-Norge, inngjæra, med store, fine, kjempehøye gjæra, vet du. Kameraovervåking og hele pakka kom ikke her. Så kan du bare gå langs med gjerdet, så kan du vippe det rundt, så er du inne. Så kan du ta robåten din, så kan du bare rore inn på framsiden på kaia. Ja, du bruker nødvendig mile begrensning, så er du inne på alle norske kaier. Ja. Men, hvorfor er det sånn? Jo, for det er det som er krav. Det skal være et minimum av tiltak. Det er mye igjen å hente på ISPS-koden, men i forhold til det, i hvert fall det inntrykket jeg har sett med, at det er mindre rabalder nå enn det var før. I starten så var det litt rabalder, for at for det første så koster det enormt med kroner og øre for de som skal ta imot disse skipene. Og hvis de tar imot skipene, så tjener de ikke penger. Det er blitt litt bedre. Og så hører jeg at det er et argument om at etter alle som gjerne kom og kameraovervåkningene ble på plass, så er det mindre innbrudd i terminalen. Det er jo ikke derfor ISPS-koden kom. Men det stender i offentlige papir, det er sant. Nok om det. Hva som skjer hvis et skip som seiler på internasjonalt sertifikat legger seg til ved havn som ikke har ISPS-koden? Da har du brutt lovverket. Hva som skjer med det skipet? Det er et godt spørsmål. Det blir selvfølgelig en politianmeldelse, men hvem som anmelder, om det blir anmeldt, det vet jeg ikke. Men det er et lovbrudd, ja. Det vil jeg kunne si. Sånn at skipet blir skittent, for å kalle det, og så må jeg ikke godkjenne. Nei, altså, det er klart. Det er klart at hvis Sjøfartsdirektoratet får vite om dette her, så tror jeg ikke at det blir en reaksjon, men hva, det vet jeg ikke. Du har et innspill? Ja, nei, jeg ser på Vestbaden, det er jo noen kajplasser som har fått satt opp et eget gjerde utenfor kajene. Mm. Da finnes det noen kajer som ikke har det, og hvis det kommer noen båter som er konstruksjonsbåter, for eksempel, så er det på en måte security som oppretter en midlertidig ISPS-område rundt på. Ja. Det jeg kan si om det da, det at hvis du har en sånn situasjon som du sier, at du har et godkjent anleggsområde, og så på grunn av mangelfull kaiplass, så kommer det et ISPS-skip og legger seg der kai ved siden av, som ikke er under det planverket, så er det et lovbrudd. Du kan ikke så at vi legger det her midlertidig, og så strekker oss en sperreteip rundt og har et vakthold og adgangs og alt dette som skal til. Det er ikke lov. Hvis det står i planverket at det er et alternativ, ja, da er det greit. Men alt må stå i planverket. Alt du skal gjøre må stå i planverket, og det skal være godkjent, og det er Kystverket som godkjenner det. Det er not. Sorry.
men stendig planverket, ja, da er det greit. Og så er det noe som heter av- og på-terminaler. Det vil si at det er ikke alle som er ISPS-terminal til hver tid, men noen er av og på. Det vil si at da kan det være ferdsel for Gud og hver mann, så lenge ikke skipet ligger til kai. Men det betyr igjen at når de skal ta mot skipet igjen, så må de vaske, som de kaller det. Det er rett og slett ta en inspeksjon, se at alt er i orden, at det ikke er noe gods som ikke er kontrollert, det er ikke noe personell som ikke er kontrollert, og så videre, før de tar mot skipet. Oi, såpass, ja. I Norge så er det, der stender 630, men jeg tror nok at tallet 650 er mer rett nå. Så sier jeg at det er 650 havneanlegg og 65 havne. Jeg tror det er det som er tallet. Hva er forskjell på et havneanlegg og en havn da? Jeg sa at ISPS-koden i 2004 var liksom implementert. Enig? Ja. Fordi lovverket sa, ISPS-koden sa det at det, og det kom fra FN, IMO, så sa det at det, hver det er ikke gode tegne. Det sa at dette er ett havneanlegg, dette er ett havneanlegg, og dette er ett havneanlegg. Ingen samme kommune eller samme område, spiller ingen rolle. Så sier ISPS-koden at den havneanlegget der, han må ha sin egen beredskapsorganisasjon. Det må gjøres en sårbarhetsvurdering som utfører av utpekt og godkjent personell. Så må det ha en sikringsplan. Og så må det sette tiltak etter det. Før det får lov å ta imot noen som helst. Så gjør det. A gjør det, B gjør det og C gjør det. Kjempe, for nå først endelig sette i gang. Det er et havneanlegg. 2005, da sier EU. Nå ja. Så enkelt er ikke det. Vi skal ha et ord med i laget. Så de sa at dere må tenke mye større. Dere må tenke utenfor dere lille terminal. Dere må se flere terminaler. Dere må se infrastrukturen i ett. Så dere må faktisk vurdere å etablere havne i lag med andre. Da var det en ny runde med sårbarhetsvurderinger, vurdering av hva slags havneanlegg som skulle inn i den enkelte havna. Det var ikke fasit på noe som helst. Og det gjør det på veldig mange forskjellige måter, helt avhengig av hvem som gjør sårbarhetsvurderinger. Men dette er en havn. Der er havne som har oppe i 50 terminaler. Der er havne som er bare ett anlegg. Så det er ISPS. Det gikk på terminal. Og så har du EU-direktivet i 2005 som gikk på havn. Det er forskjellen. Og et havneanlegg kan ha mange kaier. Massevis. Det er geografisk fred. Ja, det kan i verste fall være over flere kommuner, faktisk. Eller i verste fall, altså i en realitet så er det det. Ja. Jeg skal forklare litt om gangen bare, kort. Den havna som ønsker å ta imot et skip, han må finne ut av regelverket som skal til for at jeg kan gjøre det. Så må jeg innhente personell, en RSO. Det er det personellet som Kystverket er godkjent til å gjennomføre sårbarhetsvurderinger. Til å gjennomføre også. Og så skal den godkjennes. Når den er godkjent av Kystverket, så skal enten samme RSO, Recognized Security Organization,
Det er 11-12 stykker i landet som er godkjenning for å gjøre dette her. Da skal de lage en sikringsplan for hvordan de skal ta imot og hvordan de skal sikre at skipene som kommer blir varetatt. Når den er gjort, så reiser Kystverket ut på en verifikasjon. Og så blir sikringsplanen godkjent, og så får de en SOC. Statement of Compliance, altså det er et godkjenningsbevis. Når det er fått det, da kan du begynne å ta imot. Ikke før. En sikringsplan skal beskrive sikringsnivå. Det er tre sikringsnivå. Det er en som er den daglige driften. Sikringsnivå 2, det er hvis det er en viss fare for at det kan skje noe. Og sikringsnivå 3, det er det at hvis det er en sannsynlighet for at det faktisk skjer noe i nær fremtid, så skal du kunne ha en plan for det. Da har du snakket om forskjellige tiltak som du setter inn på havna, eller havnanlegget, avhengig av trusselen og sikringsnivå. Men det er ikke sånn at hvis terminal A sier at nå føler jeg meg sånn at jeg tror jeg må opp på sikringsnivå 2, så må de gjøre det gjerne innenfor si havn eller havnanlegg. Men det kan ikke forlange at fartøyet gjør det. For de har akkurat samme krav til å heve sikringsnivå avhengig av trussel. Det er kun en mann som kan bestemme det. Og det er sjefen for sjøsikkerhetsavdelingen i Kystverket. På vegne av kystdirektøren. Så sier havnen at vi hever sikringsnivået vårt. Så kan skipet si at sorry, men oss behelder oss på sikringsnivå 1 likevel. Bare for å ta den. Og ISPS med har en 24-7 vaktordning som ligger på hovedkontoret til Kystverket. Da er det folk som sitter og handler de meldingene som kommer inn der. Registrerer. Og da er spørsmålet, her er fra Geiranger, her er så her berømte gjerda. Men sånn er det. Det må man respektere. Og det gjør de. Faktisk. Skulle dere ha behov for å vite litt mer om, så er det Kystverket sine sider. Der står det ganske greit forklart hva dette er for noe. I Norge så er det ikke noen hendelser som er av den store som kan si at yes, dette har vi behov for i Norge. Men det er vel bombetrusler. I Risavika for eksempel, så er det bombetrussel konkret mot en havneterminal. Det er ikke så lenge siden, 2-3 år siden, 3 år siden. Sikringsnivået på alle havner nasjonalt, alle havneanlegg nasjonalt, ble hevet i forbindelse med når han Breivik styret med sitt, før jeg visste hva dette var for noe. Da ble det hevet. Det ble hevet i sommer. I forbindelse med denne terrortrusselen som var nasjonalt. Det er de gangene jeg vet. I 85 så var det et italiensk skip som var på vei til Egypt. Det ble kapret av PLF. 4 stykker som kapret skipet. Forlangte at 50 terrorister som satt i israelske fengsel skulle frigjøres. Fikk ikke gjennom kravene sine. Tok den amerikansk rullestolbruker, tok livet av han, hjemme nå av bord. Så forhandlet de seg frem til at de skulle få fritt leide til Tunisia. Kom det fly, hentet de, C4. Så
bestemte amerikanerne seg for ikke F. Det ikke snakk om. Så de sendte ham jagerfly, tvinget det flyet ned igjen til Sicilia, og så pågrep de alle sammen, unntatt han Abu Abbas. Og han har dere sikkert hørt om. Han opererte ganske lenge etter 85. Men han greide å stikke av. I 2000 så er det et militært amerikansk skip som heter USS Cole. Det var en selvmordsbomber. Oppsøkte skipet, sprengte seg selv, drap 17 mann og skadet 39. 2002 så var Al-Qaida på ferde igjen. Oppsøkte et franskflagget tankskip, en sånn 300 000 tonners tankbåt. De fylte opp et eget fartøy full av sprengstoff, seilet opp på siden og smelte av. Det medførte at 90 000 fat med råolje bare forsvant utover sjøen. Store skader, men jeg tror ikke det var noe liv som gikk tapt en gang. 2004, rett utenfor Filippinene, så var det en ferge som heter Super Ferry 14, som ble utsatt fra islamistisk gruppe for terrorangrep. 116 personer døde. Det skjer. Det har skjedd. Jeg begynner å tenke, cruiseskip, 5000 personer ombord. Klart det er et mål. Klart oss må tenke på det. Klart oss må ivareta sikkerhet for skipet. Det siste var egentlig bare for å si at ISPS er nok ikke vekkastet. Og viste at det faktisk er skjedd hendelser som oss kanskje har glemt. Jeg hadde glemt det. Og 2004 er ikke så lenge siden. 116 stykker borte i forbindelse med skip. Og da stender han og smiler på veggen og lurer på om det ikke er noen andre spørsmål. Det var en sånn kjapp havnesikringsbit. Hvis ikke, så anser jeg meg som ferdig. Oppdrag utført.